Vi skal slå på Bibelen, og da finner vi frem salme 121. Salme 121. Og så må jeg takke for velkomsten og innbydelsen til at komme tilbage her til Vigrestad. Salme 121. Og der lyder slik: Jeg løfter mine øyne op til fjellene. Hvor skal min hjælp komme fra? Min hjælp kommer fra Herren, himmelens og jordens skaper. Han skal ingenlunde lade din fot vakle. Din vokter skal ikke slumre. Og så kommer det: Se, han slumrer ikke og sover ikke, Israels vokter. Og så er jeg glad for, der står et vers til: Herren er din vokter. Herren er din skygge ved din høyre hånd. Solen skal ikke stikke dig om dagen, ej heller månen om natten. Herren skal bevare dig fra alt ondt. Han skal bevare din sjæl. Herren skal bevare din utgang og din indgang fra nå og til evig tid. Så vender vi os til dig, Herre, og ber om nåde. Tak for din godhed. Tak for din hjælp indtil i dag. Og tak for dit ord, som er levende. Og så ber jeg, Herre, som din tjener i kveld, om nåde og visdom. Og så vil du ge nåde, Herre, at hjertene får være åpen og mottagelig for dit livgivende ord. Amen. Se, han sover ikke og slumrer ikke, han som er Israels vokter. Det er et utrolig løfte som her vi får ta del i. Se, han sover ikke og han slumrer ikke, han som er Israels vokter. Gud er suveræn i alt det han gør. Han er Gud den almægtige. Hvad betyder det? Det betyder, han har all magt i himmel og på jord. Han råder over alt det skabte. Han er også Gud, den alvitende. Det betyder, at han ser og kender og vet om alle ting, og der er ingenting, som er ukendt for ham. Han er også Gud, den allesteds nærværende. Hvad betyder det? Gud, den allesteds nærværende. Han er der, du er. Så når du siger, at du har vanskelige og tunge dage, og føler, at Gud er langt borte, så er han allesteds nærværende. Han er der, du er. Der er tre vigtige ting, jeg skal understreke indledningsvis. Det første, det du ser her på plansjen, du ser landet Israel. Og når det gælder dette landet, så er det Gud, som har et navn på hebraisk, Adonai, Yahweh. Han har mange navn på hebraisk. Men det er Gud, som har udvalgt sig dette landet. Og da siger han i 3. Mosebog, det er 25. kapitel, vers 23, mig hører landet til, siger Herren. Og så siger han, hans øjne hviler over dette landet fra årets begyndelse og til årets slut. Det andre, som er vigtigt at understreke, det er det. Det er Gud, som har udvalgt sig jøderne. Og han har udvalgt sig dette folket som sit jordiske ejendomsfolk. Og når du læser der i 5. Mosebog, det 7. kapitel af vers 6, så siger han, dig har Herren din Gud udvalgt af alle folk på jorden. Læg mærke til det. Af alle folk på jorden til at være hans jordiske ejendomsfolk. Så Gud har udvalgt sig landet, og han har udvalgt sig dette folket. Og Zakaria siger om dette folket, at det er Guds øjensten. Og du ved, hvor vondt det er, når du får noe ind på øjet, du reagerer med i gang. Slik er det med Israels folk. Det er Guds øjensten. Og så finder du det tredje, og det er det, når du ser den byen der, Jerusalem. Den byen har Gud udvalgt, og han har udvalgt den til at være verdens åndelige hovedstad. Og han siger der i 2. krønikabok, i det 6. kapitel, vers 6, jeg udvalgte Jerusalem, siger han, til bolig for mit navn. Så Gud har udvalgt sig landet, folket og byen Jerusalem. Og det er det, som er lidt vigtigt at du har klarhed i. Bibelen er en jødisk bok. Den er skrevet af jøder og til jøder.
Adressaten i det gamle testamentet, det er jødene, det er landet og det er byen Jerusalem. Det er de som går igjen i det gamle testamentet. Nytestamentet er også en jødisk bok. Kommer du til Israel, så er der i Israel et sted mellom nærmere, et sted mellom 250 og nærmere 300 små og store menigheter i Israel, med en del husfellesskap også. Men der er 100 arabiske menigheter i Israel. Og vet du hva? 75 av de arabiske menighetene, de har ikke gamle testamentet. Og hvorfor har de ikke gamle testamentet? Nei, sier de, det er en jødisk bok, den vil vi ikke ha. Og så rister jeg på hodet til en del av disse arabiske pastorene som sier det. Ja, men Nytestamentet er jo også en jødisk bok. Å nei, det tror de i alle fall ikke. Bibelen er skreven av 40 menn. 39 av de som skrev var jøder. En var hedning, det var legen Lukas, som skrev Lukas evangelium og apostlenes gjerninger. Men det at Gud har utvalgt seg landet Israel, han har utvalgt seg dette folket, og han har utvalgt seg byen Jerusalem, er du klar over, det er kimen til all konflikt, både på det religiøse og kristne området, og på det sekulære. Er du klar over at den nye biskopen eller presesen i kirka, sikkert en veldig bra kar på mange måter, men han er helt imot de tre punktene som jeg nå har nevnt. Han tror ikke på det. Og de fleste av biskopene og prestene er helt enige i hans ståsted. Det lutherske verdensforbund og kirkenes verdensråd, vet du hva? De sier at Israel, i dagens Israel, har ingenting med Bibelen å gjøre. Og det er jo helt utrolig. Dette sier kirkenes verdensråd og det lutherske verdensforbund. Og så sier de at dagens Israel har ingenting med Bibelen å gjøre. Den nye danske oversettelsen, jeg var i Danmark og underviste på et par stevner nå i slutten av juni og begynnelsen av juli. Og jeg måtte si når jeg var der nede, jeg synes det er trist, kjære danske brødre og søstre, at dere har fått en ny bibeloversettelse i Danmark. Og vet du hva? De har brukt 20 år på den bibeloversettelsen i Danmark. Og vet du hva? Israel, navnet Israel er helt borte i Nytestamentet. Flere steder i det gamle testamentet har de også tatt bort Israel. Og så sier de som har stått, og hun som er leder for den danske bibeloversettelsen og selskapet der, hun har sagt at dagens Israel har ingenting med Bibelen å gjøre. Akkurat det samme som det lutherske verdensforbund og kirkenes verdensråd sier. Men vet du hva jeg vil si? De tar feil. Arkeologien, og husk på det, i dag graver de over 10.000 steder i Israel, og de er med arkeologiens stemme og understreker at dette landet er det jødene har. Og når du reiser i dette landet her, vet du hva? Det er ingen andre land i hele verden hvor du reiser og du kan bruke Bibelen ifra her oppe i nord i Basan, Golan og ned igjennom. Overalt i dette landet så kan du bruke Bibelen. Og når du kommer nedover i ørkenen, så vet du, Bibelen stadfester og understreker jødenes tilhørighet til dette landet. Vet du hva du skulle ha sagt nå? Amen, skulle du ha sagt. Det bare hjelper deg. Det betyr det er sant. Fra dette folket har vi fått Bibelen. Nå skal jeg si deg noe som er viktig du får tak i. Hvis du ser her, akkurat i begynnelsen av Dødehavet, der er det et sted som heter Qumran. Hva var det de gjorde der i Qumran? Der satt de og skrev Bibelen. Og disse gamle esserne som satt der og skrev, de var så nøye at var der en apostrof, det som kommer over,
som ikke de fikk med, eller et komma som ble utelatt, ja, så måtte de begynne om igjen. Tror du de som satt og skrev var enige i alt som de skrev ned? Det tror jeg ikke de var. Hadde det vært nordmenn som hadde sittet og skrevet av, så hadde de sagt, det kan vi ikke ta med. Hadde det vært amerikaner, tyskere, franskmenn, så hadde de sagt, det der, det passer ikke inn, det kan vi ikke ha med. Men for jødene, alt måtte de ha med. Og så vet du det som skjedde i 1947, var veldig, veldig viktig, for der gikk noen geter her nede ved Qumran, og de gikk og geta sauene og geitene. Og disse geterguttene, de drev oss og kastet steiner opp i hulene. Og der i hulene så var det en av geterguttene som hørte det klirret. Og han ble nysgjerrig. Og han klatret opp, og når sola skinte inn, så han der inne i hula, skinte sola inn, og den var fullt av krukker. Han springer hjem til far sin og forteller hva han hadde sett. Faren kommer og blir med, og når faren klatrer opp og ser hula og alle krukkene, blir han nysgjerrig. Han tar bare den første krukka med hjem. Og når han kommer hjem og åpner denne krukka, så skjønner han at dette er verdifullt. Han forstår her er det noe som er meget verdifullt. Vet du hva han gjør? Han reiser dagen etterpå til Betlehem. Og der i Betlehem så går han da til en antikvitetshandler. Og så sier han det at jeg har noe du må se på. Og denne antikvitetshandleren, han får se denne bokrullen som blir rullet ut på bakrommet, så skjønner han at dette er verdifullt. Denne geteren, han sier, vil du kjøpe den? Ja, sa han, det vil jeg. Du skal få $100. Og $100 i 47, det var mye penger. Og geteren, han var så begeistret, $100 for et funn. Og han gikk jo og hentet flere krukker, selvfølgelig. Men det som skjedde var det, at denne antikvitetshandleren, han ringte til en av rabbinerne inne i Jerusalem og ba han komme ut. Og når denne rabbineren kommer ut til Betlehem, kommer inn på bakrommet, og denne antikvitetshandleren blar eller ruller ut denne bokrullen, så blir denne rabbineren, han blir varm. Han blir målløs. Og han står der undrende, for det han ser er Jesaja-bokrullen. Original skriften av Jesaja-bokrullen, som er en av de helligste skriftene for jødene. Og det skjer at han står der, han leser, han skjønner. Dette er originalskrift. Han kan se det på tegnene og kjenne det på skriften og ligge den stoffet det er skrevet på. Så han sier til denne antikvitetshandleren, den må vi få overta. Ja, sier antikvitetshandleren, det kan du, men det koster deg $100,000. Det var mye penger i 47. Rabbineren er litt oppgitt, men sier, jeg gir beskjed i morgen. Han går hjem, ringer over til Amerika, til en del av disse rike finansfolkene er borte, og sier hva han har oppdaget. Og de sier, hvis du kan garantere at det er originalskriftet av Jesaja, da har du pengene i Jerusalem Bank i morgen. Denne rabbineren går og henter pengene, og sitter på en skranglete buss med 100,000 i papirposer mellom beina. Og når han kommer ut til Betlehem og får levert disse 100,000, han er så lett og glad for å bli kvitt i pengene, men han står med Jesaja-bokrullen. Da renner tårene for et øyeblikk. Og hvorfor var det så viktig at de fant mange av disse døde havsrullene? For det at når de begynte å undersøke, så fant de ut at det stemmer med oversettelsene, så stemte det de las i originalskriftene med oversettelsene. Så Bibelens troverdighet ble bare stadfestet når de fant flere av disse døde havsrullene. Og så skal du høre noe mer interessant i den forbindelsen. Den 14. mai, et halvt år etterpå, denne begivenheten, hvor han fikk fatt i Jesaja-bokrullen, da står denne mannen her, David Ben-Gurion, polsk jøde,
første statsminister, han står denne ettermiddagen, og husk, det er fredag i kveld, det er sabbaten som er gått inn i Israel, og denne jøden står der 4:30, denne fredag ettermiddagen, 14. mai, og han leser opp proklamasjonen, som tar ikke mer enn en halv time, hele seansen. Og etter de har lest opp den, hva er det som skjer? Da kunne en av de rabbinerne som var med slå opp i Jesaja 66 og lese der, hvem har sett slikt? Hvem har hørt slikt? Kommer et land til verden på en dag, og med det samme har hun født sine sønner. For et øyeblikk. Staten Israel ble gjenopprettet. Og det som skjedde den 14. mai 1948 var et mektig profetisk tegn. Og vet du hvorfor det? Fordi at dette landet måtte gjenoppstå. Dette landet skal gjenoppbygges. Og jødene har hatt det nå 72 år, og de har gjort dette landet ifra sump og malaria her oppe i nord, også her på Saronsletten. Så var det sump og malaria. Hadde de dyrket opp dette landet til å bli en oase i Midtøsten. Så dette landet er det fremste på de fleste områdene, ikke bare i Midtøsten, men over hele verden. Det største tegnet på at Jesus skal komme igjen, det heter Israel. Og da er det viktig at du forstår at når det gjelder fra dette folket og fra dette landet, så har vi Bibelen og de hellige skrifter. Vi har frelsen og frelseren Jesus Kristus. Vi har løftene, vi har profetene, vi har apostlene, vi har håpet, vi har lyset, vi har framtiden, vi har etikken, vi har moralen, vi har kunsten, og vi kunne kjøre på i det uendelige. Og hvis du leser den boka mi, så har jeg brukt flere sider på å understreke alt det vi får ifra dette landet, alt det vi er avhengig av ifra dette landet. Og når du leser de sidene, så vil du bli meget forundret over at dette folket, hva de har klart på disse 72 årene, og jeg pleier å si det så tydelig, 7 millioner jøder i dag i Israel. Velsign i dag 7 milliarder mennesker i verden. Med sin teknologi, med sin vitenskap og med sin utvikling. Og da vil jeg understreke så sterkt jeg kan for deg. Israel er et mektig tegn som viser oss Gud. Jeg skal slå opp i Salm 80. Og veldig viktig at du har med deg notat og notere. For du skjønner, når du sitter og lytter sånn som i kveld, og du synes, ja, det var mye bra å høre i kveld, så skal du være klar over, du sitter igjen med 8% av det jeg har prekt. Det husker du når du går ut av møtet. Og etter 3 uker har du glemt alt sammen. Det er derfor vi kan preke det samme etter, og bare å være fremodig. Så nytt og gammelt må du løfte fram, for det vi glemmer. Men skal du høre, hvis du noterer, så kan du gå tilbake, og så kan du ta det opp. Men i Salme 80 så sier han, et vintre tok du fra Egypt, og Israel er sammenlignet med et vintre. Det var i Egypten dette folket ble dannet. Det var 70 sjeler som reiste ned til Egypt. Du vet, Josef kom først, og så kom da brødrene og deres far og mor og tjenere etter noen år. Og de fikk det godt de første 20 årene i Gosen. Og så ble de treller under den andre farao som kom. Men et vintre tok du fra Egypt, og du drev ut hedning og folk og plantet det, står det i Salme 80, vers 9. Så står det, du ryddet grunn for det, og det festet rot og fylte landet. Og så kommer det, fjell ble skjult av det skygge. Hva betyr fjell ble skjult? Dette landet har innflytelse i dag over hele verden. Har dette landet en utrolig påvirkning med alt de har av vitenskap og forskning og high-tech og så videre og så videre. Det strakte ut sine grener til havet og sine skudd imot elven. Det har du altså Middelhavet,
og bort til elven Eufrat. Der har du grensene. Derfor har du i flagget disse to blå stripene. Den ene stripen går Middelhavet, den andre stripen det er Eufrat. Og så står det i vers 13. Hvorfor har du revet ned det skjæret, så alle de som går forbi på veien plukker av det? Det er du angrepene dette folket har vært gjenstand for, år etter år etter år. Og så lyder det. Svinet fra skogen gnager på det, kryper på marken, eter av det. Det har vært gjenstand for mye lidelser. Men så sier han i vers 15, Gud, herskarnes Gud, vend tilbake. Vend blikket ned fra himmelen og se, ta deg av dette vintreet. Og så kommer det. Vern om det som din høyre hånd har plantet, om den sønn du har utvalgt deg. Og hvem er den sønnen han her taler om? Det er Jesus Kristus. Husk på det, Jesus er jøde. Han ble født av en jødisk ung kvinne. Og for jødene så går slekta igjennom mor. Så hvis far er jøde, da er du bare halvt jøde. Men hvis mor er jøde, da er du fullblods jøde. Og så sier han i vers 18, La din hånd være over den mann som er ved din høyre hånd, over den menneskesønn som du har utvalgt deg. En flott utnevnelse og bekreftelse på Jesus Kristus, som i dag sitter ved Faderens høyre hånd og taler din og min sak. Så tenk på det, vi har en jøde i dag i himmelen, som går i forbønn for oss og taler vår sak. Halleluja. Derfor er det viktig å være klar over at når det gjelder jødene, dette folket, Israel, det er et folk som egentlig burde vært utradert. Men vi vet Gud står bak sine løfter til dette folket. Og fordi Gud står bak sine løfter til dette folket, så eksisterer dette folket fremdeles. Israel er det folket som viser oss Guds kjærlighet. Israel er det folket som viser oss Guds nåde. Men Israel er også det folket som viser oss Guds hellighet og Guds rettferdighet. Når du leser 5. Mosebok 28, da leser du om alle velsignelsene som skulle komme over dette folket hvis de fulgte Herrens veier. Men i 5. Mosebok 28 leser du også om alle forbannelsene som skulle komme over dette folket hvis de vendte Gud ryggen. Og hva er det du møter? Dette folket ble gjenstand for Guds rettferdighet og hellighet når de vendte Gud ryggen. Men Gud er nådig. Han er hellig, men han er også nådig, og han er kjærlig. Og det han er vist igjen og igjen når det gjelder dette folket. Før jeg går videre, skal jeg ta det med til 5. Mosebok. Jeg vet ikke om du er klar over at til og med der i 5. Mosebok, på grunn av de vendte han ryggen, så taler han om lidelser de skulle gå igjennom, så til og med gasskamrene under siste verdenskrig er beskreven i 5. Mosebok 32. Er du klar over det? Det er jo en tragedie å lese om. Men han sier slik i vers 21, 5. Mosebok 32-21, De vakte min nidkjærhet, sier han, med det som ikke er Gud. De vakte min harme ved tomme av guder. Og så sier han vers 22, En ild er opptent i min vrede og brenner til det dypeste dødsrike. Og så sier han vers 23, Jeg vil samle ulykker over dem, alle de piler de har, som han har. Så sier han i vers 24, De skal utsukkes av sult, har du lidelsen, fortæres av brennende gifte og febergiftig sått og vildest han. Og så kommer det i vers 25, Ute skal sverdet, har du krigen som raste. Inne i kamrene skal redsel bortrive både unge menn og jomfrøde dine barn og den gråhårde mannen. Bokstavlig 6 millioner begasset og tatt liv av i Polen og i Tyskland i disse konsentrasjonsleirene. En forferdelig lidelse var dette folket gikk igjennom. Og når du går i Jerusalem på Holocaust-museet, dette minnestedet, og du ser og hører vitnesbyrdene til de som overlevde konsentrasjonsleirene, og hører lidelsene, du ser haugevis med hår.
Du ser sko. Du ser bevis hva dette folket måtte lide og gå igjennom. Og da vil jeg si deg noe som er litt trist å måtte si. Når det gjelder vårt kjære naboland Sverige, så er det mange som tror at Sverige var så veldig nøytralt under siste verdenskrig. Det var de inte, som de sier i Sverige. Det var Sverige som var årsak til at det siste verdenskrig kunne ha vært stoppet 1,5 år før. Er du klar over det? Men den svenske jernmalmen holdt den tyske krigsmaskinen i gang 1,5 år lenger enn den hadde trengt. Hva var det Sverige fikk i betaling? De fikk gullet i tennene på millioner av jøder som ble gasset ihjel. Dette gullet ble smeltet om til gullbarer og fraktet tilbake til Stockholm og ligger i dag i den svenske riksbanen som en betaling for all jernmalmen som Sverige brakte til Tyskland. Det er ikke noe hyggelig for Sverige å være klar over. Og en av de svenske guidene, han er militærmann, Stefan, kanskje noen av dere kjenner, han, når han sier dette, og han har svært sjelden, han løfter det fram, men for 3 år siden, midt på sommeren, jeg var i en ungdom, og vi stod der på Holocaust, og han berettet om dette, så sa han, jeg er ledsen over å være svensk, sånn. Nå, jeg skal berette hva jeg nå taler til dere, sa han. Og det er klart, når vi da vet denne bakgrunnen, og ser hvordan Sverige sliter i dag, så skal vi være klar over, Gud er Gud, og han våker over sitt ord. Når det gjelder da dette folket og dette landet, så vet du det er så mye vi kunne løfte fram, og så mye vi kunne ta og dele. Og jeg skal ta det med litt grann til Jeremia. Og Jeremia er jo en utrolig spennende profet. Så når du leser Jeremia kapittel 30, 31, 32 og 33, de 4 kapitlene skal du ta og lese når du sitter for deg selv i fred og ro. Og du vil bli så forundret over, når du leser disse kapitlene, hvordan de taler inn akkurat i den tiden vi er inne i nå. I kapittel 30 i Jeremias, vers 3, så sier han, «For se, dager kommer, sier Herren, da jeg gjør ende på mitt folk Israels og Judas fangenskap, sier Herren, og fører den tilbake til det landet jeg ga deres fedre, så de kan ta de eie. De godt og vel siste 100 årene, har det vendt jøder tilbake til Israel fra over 140 nasjoner i verden. Det er et under. Hvilket annet land i verden kan vise til noe lignende? Og så sier han, når det gjelder dette folket, så sier han i slutten her av kapittel 30, så sier han, se Herrens storm, hans vrede farer ut en rivende stormvind, den virvler over hodet på de ugudelige. Og på hebraisk står det ikke de ugudelige, men der står den virvler over hodet på vestens nasjoner. Og det er jo veldig konkret. Herrens brennende vrede skal ikke vende tilbake før han har utført og fullbyrdet sitt hjertes tanker. I de siste dager, sier han, skal dere forstå det. Og det er jo de dagene, venner, vi er midt inne i nå. De siste dager. Og da er det slik at når du ser her på dette verdenskartet, så er situasjonen i dag i Midtøsten, den er veldig, veldig spesiell. Det siste er jo nå at her har du Emiratene. Og disse Emiratene nå har nå inngått fredsavtale med Israel. En helt ny situasjon. Den avtalen som nå er inngått, ser over 800 000 jøder på som et svik. Og svik er det at de, du vet, når det gjelder Netanyahu, så hadde han lovet, og han hadde lovet at de skulle nå overta områdene her oppe i Judea, Judea og Samaria og Jordandalen, som var C-områdene.
Det hadde han gått til valg på. Det hadde han sagt høyt og tydelig. Og det som 800 000 jøder som bor i disse områdene her sier, vi er sveket. Og det som denne avtalen med Emiratene, den er jo egentlig også veldig spennende, for det, at det som skjer er det at når du ser på dette kartet, så er det snakk om både Yemen og Oman. Det er snakk om Sudan er også interessert i en avtale med Israel. Saudi-Arabia er for så vidt interessert, men de har en del betenkeligheter. Og den situasjonen som vi opplever nå har gjort at det er en helt ny situasjon i Midtøsten på mange områder. For Israel så kan det se ut som dette er en gevinst til å begynne med, men på sikt kan dette virke som Israel blir enda mer bondefanget. Og situasjonen vil bare vise i tiden som ligger foran hva dette egentlig til fulle går ut på. Det kan også, fordi at mange har trodd at først må Israel oppnå fred med palestinaraberne. Men palestinaraberne kan ikke holde fred selv. På Gaza, der har du Hamas. Oppe i Ramallah sitter Fatah med Abu Mazen. Og Fatah og Hamas er to bitre fiender. De kan ikke holde fred. Og så forlanger hele verden at Israel skal holde fred med to som ikke kan holde fred. Og dum går det an å bli. Det som har skjedd nå, at Emiratene har inngått fred med Israel, de har aldri vært uvenner med Israel i den forstand, men nå blir det sterke handelsforbindelser mellom disse to landene. Og Israel er allerede nå tungt inne med high-tech og vitenskap og mye av dette som Emiratene nå er avhengig av. Så det er utrolig spennende. Og flere av de arabiske landene er nå veldig interessert i å få hjelp ifra Israel. Dette har gjort at det landet der, Iran, og det landet Tyrkia, de raser. Og situasjonen den er så interessant at det landet der, Russland, det landet bør du legge merke til når du ser på det kartet her. Det er verdens største land i utstrekning. Men det landet der har vært inne i Midtøsten i over 70 år. Det har vært med å prege Midtøsten og mange av de arabiske landene med Egypten på 50-tallet, hvor de bygde opp hele militærstrategien, og Nasser hevde ut på begynnelsen av 60-tallet. De var tungt inne i Irak og bygde atomreaktor, som Israel bomba sønder og sammen, der ut på 80-tallet. I dag er det landet der tungt inne med sine vitenskapsmenn i Iran. Og da vil jeg si deg noe du skal legge merke til. Vi har aldri vært i en sånn situasjon som det vi er i dag når det gjelder Midtøsten. For Russland har en stor flåtebase nord, her nord i Syria. Men de har også en meget sterk hær i Syria. Det har Russland aldri hatt. Og når jeg var nede i høst i Israel og snakket med israelsk militær personell, også med messianske offiserer, og jeg spurte de ikke-troende offiserene, som de var sterkt til stede her oppe i nord, oppe på Golan. Og det er jo veldig spent i dag når det gjelder Libanon med Hezbollah, veldig spent fra Syria, hvor Iran står, hvor Russland står, og hvor Tyrkia er sterkt inne. Og vet du hva? Når jeg snakket med vestlige offiserer, vet du hva de sa? Vi tror at det kommer til å skje noe. Vi er vel forberedt, og vi vet at det kommer noe. Og når jeg snakker med de messianske offiserene, vet du hva de sa? Gå hjem, Gordon, og les Esekiel 8:39. Den tiden står vi foran nå, sa de. Og når jeg da snakker med pastorer, messianske pastorer i Haifa, Tel Aviv og i Tiberias, og spørte akkurat det samme, hvordan ser du på dere på situasjonen? Vet du hva de sa? Vi tror Esekiel 8:39 er det vi står foran. Mye kan skje, og det kan skje hastig. Og da må ikke vi sitte og være uvitende om hva Bibelen taler om utifra det profetiske ord.
Så vi er inne i en utrolig spennende tid. En utrolig spennende tid. Og vi skal komme litt mer inn på det i møtene som ligger foran. Når du går her i Jeremias 31, i dette kapitlet, så beskriver han der, når det gjelder Samaria, hvordan de skal plante vingårder. Og så sier han noe i dette kapitlet, i det 6. verset. Det skal komme en dag da vektere skal rope på Efraims fjell. Og vektere, det er to ord på hebraisk for vektere. Den ene er Shomrim, og den andre Natsrim. Og her brukes det ordet Natsrim. Og vet du hva det er oversatt med til norsk? Det skal komme en dag da Natsrim skal rope på Efraims fjell. Altså det betyr når kristne skal rope på Efraims fjell. Og i dag er det kristne arabiske menigheter der oppe i Samaria. Der er messianske menigheter der oppe i Samaria. Og det du nå ser, og du leser disse versene, så kan du skrive under oppfylt. Og så sier han noe som vi skal legge merke til. Han sier videre i dette kapitlet, hvordan han skal føre de fra land i nord. Og så sier han i vers 9, i dette kapitlet, med gråt skal de komme, og med ydmyke bønner. Og da vil jeg spørre, hvilket kontinent har jødene hatt det mest vondt? I hvilket kontinent har jødene grått mest? Europa. Med Hitler-Tyskland. Siste verdenskrig. Med inkvisisjonen, de katolske domstolene. Med mye av den lidelsen de har gått igjennom fra Spania på det 1500-tallet hvor de ble jaget ut. Og så sier han noe i vers 10, Jeremias 31:10, og det verset der bør du gi akt på, for det taler til oss nordmenn. Hør hva det står. Hør Herrens ord, alle folk, sier han. Forkynn det til de fjerne kyster. Og hvem er de fjerne kyster? Hvem er det som bor der? Ola og Kari Norman, bo ved de fjerne kyster. Og hva skal de si? Han som spredt Israel skal samle det, og vokte det som en hyrde vokter sin jord. Halleluja. Gud står bak sitt ord. Israel viser oss Gud. Mark Twain, den engelske-amerikanske forfatteren som levde 1835-1910, han sier det sånn, den egyptiske, babylonske og den persiske rosen fylte jorden med lyd og prakt, og så svant den hen. Alle ting er dødelig, skrev Mark Twain, unntagen jøden. Alle andre krefter forsvinner, men jøden forblir. Hva er hemmeligheten til jødens udødelighet? Det er Gud. 100 år før så spurte kongen Fredrik den Store av Preussen sin general Hans Joachim von Sitzen. Og så spør kong Fredrik denne generalen, kan du gi meg ett bevis, general, på at Bibelen er sann? Hva svarte denne generalen? Jøden, deres majestet, sa han. Fjern jøden og du fjerner Gud. Det er slik at jøden beviser Guds eksistens. Og da er jeg veldig glad for at når det gjelder dette folket, dette landet som vi nå løfter fram, det er det som er med å vise hva det står i Matteus 24. Hva skal være tegnet, Jesus, på at du skal komme igjen? Se på Israel. Og når vi da betrakter dette folket og dette landet og ser hva det har gått igjennom, da skjønner vi at vi er inne i en tid hvor vi trenger virkelig å forstå at de store endetidsbegivenhetene, de er knyttet her til Midtøsten, hvor vi ser de store endetidsbegivenhetene med Gog-krigen, med Harmageddons dager, det vil utspille seg. Jeg skal ta det med i den forbindelse til Salme 83. Og der i Salme 83, der er vi rett inne i det som er dagens situasjon. Og du kan godt skrive over Salme 83, dagens situasjon. Den salmen begynner med Gud tike, vær ikke stille, hold deg ikke i ro, Gud, for se dine fiender larmer, de som hater deg, løfter hodet. Og så kommer det, med svik legger de hemmelige planer mot ditt folk
og de rådslår mot dem du verner. Med svik. Hvad er det største sviket mot Israel de sidste 27 årene? Det hedder Oslo-avtalen. Er du klar over det? Det er det største sviket mot jødene. De siger, kom, lad os udslette dem, så de ikke mere et folk, sikkert ingen længere minnes Israels navn. Og så siger han, for mit hjerte råstår de med hverandre, mot dig indgår de i pakt. Edoms telt, altså Edom, det er en fælles benemmelse på den arabiske verden, Edomitterne. Men så siger han, Moab og Hagarittene, og så nævner han Ammon, det er Jordansiden. Så kommer han ind på Gebal, det er Syria. Amalek, det er Sinai og Egypt. Filisterland, det er Gaza. Tyrus, det er Libanon. Assur, det er Iran og Irak. Der har du områdene, som han beskriver, den uroen som er i dag i det område her, er det du har en veldig uro i dag, når det gælder mot dette folket og dette landet. Og da er det slik at den kampen som i dag raser, det er en åndskamp i Midtøsten. Den står mellem Isak og Ismael. Og her har du Smol, Samuel, som vi siger på norsk, Aveida, pastor i Beit Eliav-menigheten i Haifa. Han står sammen med et par jøder, selv er han jo araber. Og denne utrolige åndskampen som foregår i dag i Midtøsten, det er en kamp som viser at vi i dag er kommet til en avslutning af Nordens tidsudholdning. Hør i kveld, der er ingenting som hindrer Jesus fra at komme igen. Vi skal komme mere ind på det på søndagens møter, regner med. Men når vi ser på Israel, og ser på udviklingen, og ser på det som sker, der skjønner vi, hvor vi er hen i dag i endetidsbildet. Når du da tænker på Judea og Samaria, og ser da på dette lappeteppet, og ved at alle disse områdene som du ser her med gult og mørkebrunt, alle disse områdene har Israel måtte gi fra sig, på grund af Oslo-avtalen. Og så ser du de hvite områdene, der er det jøder bo. Men der jødene bor der også tusindvis af araber, for der jødene bor, der er også araberne velkommen. Men i disse gule og mørkebrune områdene, de er rensket for jøder. Det er A- og B-områder. Ingen jøder har ret til at komme ind i disse områdene. Og da skjønner du, at det vi nå ser, og det vi nå er vittne til, er noget af dette antiklimakset, som kommer til at ske. Men Gud har fuld kontrol, han våker over sit ord, og han skal føre det gennem til seier. Da vil jeg sige til dig, og det er veldig vigtigt, det jeg nå siger, hvad er løsningen i Midtøsten? Det er Jesus. Han er løsningen i Midtøsten. Ingen andre. Og det er der du ser, når du betragter Isak og Ismael. De skilte lag, og de var væk fra hverandre længe. Når de kom Isak og Ismael sammen, de kom sammen for at begrave Abraham, når han døde. Det var døden, som forente Isak og Ismael. Hvad er det, som kan forene jøde og araber? Hvad er det, som kan forene jøde og hedning? Bare Jesus. Der skjedde noget på det midterste kors, der i Jerusalem. Det, som skjedde på det midterste kors, var det, at han døde for all verdens synd. Og de hænder, som blev naglet fast, de blev strækt ud, så den frelse, som blev tilvejebragt der på Golgata kors, den frelse, den gælder alle mennesker. Så Jesus, han døde, ikke bare for jødene, han døde for hele verden. Og det er dette, som vi får lov at løfte frem, også når vi løfter frem tema, som har med Israel at gøre, så er det vigtigt at løfte frem, at løsningen på problemen i Midtøsten, løsningen i Norge, det er også Jesus. Det er han, som er svaret.
Og når vi ser utviklingen i dag i Norge, så skal jeg si den ting, når vi fjerner Gud, og vi fjerner Guds begrepet, da er det ikke grenser for hva vi får i stedet. Og vi ser i dag en oppløsningstendens i vårt eget land, som er utrolig skremmende. Jeg skal komme litt mer inn på i noen andre møter. Og da bør vi forstå at den tiden vi nå er inne i, den er ikke tid til å sove, men det er tid til å være fullt våken. Jesus kommer snart igjen. Se på Israel. Se hva som skjer nå i Midtøsten. Se på hvordan hele verden har øynene festet mot dette folket og dette landet. Vet du hva? Vi skal avslutte med det vi begynte. Se, han sover ikke. Han slummer ikke. Han som er Israels vokter. Han våker over sitt folk. Han våker over sitt land. Han våker over byen Jerusalem. Han har full kontroll. Men hør, han som er Israels vokter, han er også din og min vokter. Så det er trygt å hvile hans omsorg. Og så ser vi igjen og igjen at der Jesus kommer til i Midtøsten, der han kommer til å frelse jøder og frelse arabere, vet du hva som skjer? Der må fiendskapet bort. Hatet blir borte. Og araberne som kommer til tro på Jesus velsigner jødene, og jødene velsigner araberne. Jo, det er Jesus som er løsningen. Det gjelder å ha rett fokus. Og dette fokuset må vi ha når vi løfter fram den siden vi nå gjør. Da vil jeg til slutt oppfordre deg til, du må forstå nå hvor vi står henne i endetidsbildet. Og jeg tror også, når det gjelder vårt eget folk og land, så tror jeg vi kan stå foran store rystelser i tiden som ligger foran. Kanskje det må til for å vekke en sovende kristenhet. Kanskje det må til for å vekke bønnebarna. Kanskje det må til for å vekke de frafallene. Kanskje det må til for å vekke hjemmesitterne. Herren forbarmer seg over oss. Vi vender oss til deg, Herre, og ber om at du vil få holde eftermøte med oss, at vi forstår hva den profetiske klokke varsler, at vi forstår hvor vi står hen i dag i endetiden, at vi gir akt på det profetiske ord, at vi forstår, Herre, at midt i at det blir mørkere og mørkere i denne verden, så ser vi det profetiske lys, det lyser og det varsler tiden. Velsign du og gi nåde over den enkelte som har vært samlet her på bedehuset på Vigrestad. Hjelp oss at vi forstår den profetiske klokka. Amen.